Så skal vi en tur inn til Jordal, som ligger på Åsane-siden, rett inn fra Eidsvåg på sørsiden av Jordalsvannet. Linje 212 Selvik går for øvrig på nordsiden av Jordalsvannet. Du kommer kanskje fra sentrum rundt Eidsvågsneset som linje 24, og svinger da inn til høyre under motorveien her i Eidsvåg. Det kan også være at du kommer fra Åsane terminal. Da blir det til venstre. Du skal innom Eidsvåg snuplass før du kjører opp Eidsvågbakken ved kommunehuset, og fortsetter strake veien til Endes. På veien passerer du en trafostasjon og kan se over til nordsiden av Jordalsvannet, hvor som nevnt linje 212 eller Selviksbussen går. Kommer du fra busstasjonen og kjører samme trasé som linje 24 rundt Eidsvågneset, da kjører du inn i zone 112 ved den gamle brannstasjonen i Eidsvåg, Fabrikkveien. På andre siden av tunnelen er Eidsvåg snuplass. For å komme dit må du kjøre gjennom tunnelen under motorveien i retning Nyborg. Og kommer du fra Åsane terminal, har du siste holdeplass ved Rema 1000 før du svinger inn i tunnelen. Så her er det viktig å vite hvor du skal begynne din tur til Jordal. All informasjonen du trenger står på skiftplanen din. Med rett linjenummer og variant på billettmaskinen kan du ta fatt på turen til Jordal. Linje 211 Jordal går fra Eidsvåg og følger Jordalsveien helt inn til Jordal. Når du svinger ut fra holdeplassen i Eidsvåg snuplass, kjører du forbi kommunehuset og fortsetter opp Eidsvågbakken. Det kan være ganske trangt her noen steder, så du kan godt gi deg god tid rundt svingene. Du følger veien mot venstre. Veien opp mot høyre er for øvrig veien til Munkebotn. Men du fortsetter innover, forbi Flatland, den lille kraftstasjonen, og videre innover Jordalsveien. I det du kjører over Feristen kan du se gårdene i Jordal. Her kan du se over til andre siden av dalen, hvor linje 212 Selvik har sin holdeplass. Når du til slutt ankommer broen over elven som renner ned til Jordalsvannet, må du sørge for at du kjører rett mot broen. Det er ikke mye slingringsmonn her, så derfor er det viktig å komme rett på broen med bussen. På andre siden av elven svinger du opp bakken til høyre. Så rygger du ned igjen mellom trærne. Kjører så nærmt som mulig trærne på den venstre side, uten å være borte selvfølgelig.
og kjøre deretter godt frem igjen, så du får nok sving til å komme rett inn på broen igjen. Hvis ikke, er det stor fare for at du tar bakparten av bussen på støpekanten. Vel over på andre siden igjen, kan du legge inn nytt linjenummer og rett variant på billettmaskinen. Returen til Eidsvåg er nøyaktig samme vei som du kom.